Du hadde besøk her på onsdag av Omar Bongo. Var det en trivelig type? Presidenten i Gabon? Alle i utenriksmiljøet. Alle i utenriksmiljøet kan du møte Bongo fra Kongo. Bongo fra Kongo. I samtalen så holdt jeg på å begynne å snakke om Bongo fra Kongo. Du hadde besøk her på onsdag av Omar Bongo. Bongo fra Kongo. Bongo. Bongo. På middagen i går. I forgårs. Så holdt jeg da en bordtale på 5 minutter, og så holdt han da en på en halvtime som skulle oversett fra fransk til norsk, så du kan selv tenke deg at jeg hadde lyst til å dra han i 40-kanten, om det jeg får si. Bongo fra Kongo. Jeg hadde lyst til å dra han i 40-kanten, om det jeg får si. Bongo fra Kongo. På onsdag av Omar Bongo. Var det en trivelig type? Presidenten i Gabon?